Holdplassen her ved Grøurvannet kan nås både langs bilvei og på sti i terrenget. Velger du veien, er det 4,5 kilometer til leirplassen med god fremkommelighet på sykkel, elektriske rullestoler og med bil. For noen grupper er Grøurvannet også turmål på hesteryggen. Følger du terrenget, er det 4 kilometer i kupert og variert terreng til leiren. Her er det benker og bålgrue. Grøurvannet er et populært turmål på dagsturer med gode muligheter for både fiske eller kano- og kajakkpadling. Følger du veien videre langs vannet, kommer du opp til Håla, et flott turmål med en leirplass vi ofte bruker på overnattingsturer under friluftsopphold.